Hei, og velkommen tilbake. Nå hadde jeg hadde noen videoer her for en uke siden. Og da refererte jeg til en bok som jeg forkynte utifra, som jeg hadde glemt den gangen. Men i dag så skal du få se den boka. Det er den boka som jeg synes er best av alle, utenom Bibelen. Og det er den boka der, hvis du ser den. Det er den om de testamentet til de 12 sønnene til Jakob. Så den boka er veldig god. Det er testamentene, og så er det Esras annens bok. Og den er veldig god, den boka. Det kan jeg, men om hun er fått tag i nå, det vet ikke jeg, for hun er jo utgitt i 88. Esa forlag. Det er jo Esa forlag. Så den kan jeg anbefale på det varmeste hvis du vil ha noe større horisont enn det du får bare med å lese i Bibelen. I dag så tenkte jeg skulle snakke om dette med at kanskje det er mange av dere som ser på her i dag som har vært i menigheter, men som har gått ut av menigheter. Og det tror jeg det er kanskje de fleste av dere som ser her, for de som er i menigheter, de tror jeg ikke ser så veldig mye på disse videoene her. Men de som har gått ut, og da var det akkurat som Gud presset på meg, at alle som har vært i en menighet og gått ut, de har gått ut av en menighet på grunn, det er en grunn til at man har gått ut. Og den grunnen, den er vel det at i menighetene så har det skjedd ting, og folkene som er der har laget splid seg imellom. Når man har en menighet, så er det jo en pastor, og pastoren han har liksom ikke, du kan ikke si noe til han, men mange har opplevd mye ubehagelig, for eksempel i cellegrupper, for der er ikke pastoren. Så i cellegrupper, og eller du treffer kristne sånn, og har med kristne å gjøre, så er det vel ikke få, tenker jeg, som ikke en eller annen gang har blitt, om du sier støtt eller fornærmet, eller som har hørt noe som de mener ikke var rett. Eller, ja, som har sagt noe som ikke var rett. Og det er da veldig mye. For jeg har snakket med veldig mange, og nesten alle har hatt sånne opplevelser. Der kristne har sagt noe til hverandre, som ikke er sant, eller som man mener, som man føler selv ikke er korrekt. Og det som jeg skal gå inn på her, det er det at årsaken til at dette skjer, at kristne sier ting som ikke stemmer, som mer eller mindre lager splid. Og det er jo dette som gjør at folk går ut av menighetene. Det blir sagt ting og gjort ting som skaper splid. Og spliden, den kommer av at det er mangel på kunnskap om Gud. Guds rik. Det er rett og slett mangel på kunnskap. Og det er ikke bare det at det er mangel på kunnskap, men det er de som laver splid, de tror de skal gjøre noe for Gud. De tror at det er Gud som har sagt at de skal gjøre noe. De tror at det er Gud som har sagt at de skal si noe. De er helt sikre på at når de finner ut at nå har de lyst til å si noe, at det er Gud. Ikke sant? Og så sier de noe. Og så viser det seg etterpå, det var jo ikke Gud i det hele tatt. Vi har jo et eksempel på Moses, han skulle jo gjøre noe stort for Gud. Så han gikk og drepte egypteren. Men han måtte jo stikke av sted, han. Så Gud måtte jo ta han ut i ørkenen, og Moses måtte gå 40 år, han. Så ifra Moses trodde han skulle gjøre noe stort for Gud, så manglet han 40 år i opplæring. Er du klar over det?
Og jeg sier til deg at de kristne kanskje, som du husker, nå skal ikke jeg ville at du skal grave opp i gammel grums, men jeg tar det med inn i en undervisning, det er ikke for å kritisere, men jeg tar det med deg inn i en undervisning, at de kristne som har sagt noe, jeg er helt sikker på at de mangler i hvert fall 20 år på, før Gud hadde bedt dem om å gjøre det. Skjønner du? De bommer med 20 år. Og det er dette som jeg vil undervise litt her for. For hvis du er ivrig etter å gjøre noe for Gud, så hvis det ikke er av Gud, så får du en veldig lyst til å gjøre det likevel. Og den syke, holdt jeg på å si, den har jeg sett veldig mye av. Det er mange som vil gjøre noe for Gud, men det de gjør, det er det motsatte. Det blir bare spektakel og splid og leven. Og det er på grunn av det at Gud har ikke bedt dem om å gjøre det. For de er ikke modne. Gud har ikke bedt dem å gjøre det. For de er ikke klar. Og det er dette som er problemet. Man vil gjøre noe. Men så er man kanskje 15-20 år før Gud sier at nå kan du gå. Det er det som er problemet. Det er jo ukvalifiserte folk som skal begynne å gjøre noe i Guds rike. Det er det som er problemet. Så når Gud sier at nå er du klar til å gå ut, da blir det motsatt. Da har du ikke lyst. Men du må gå. Det er ikke alltid at vi lager videoer her som jeg kan si at jeg hadde så lyst til å lage videoer. Men det er ikke det går på. Det går på lydighet. Hvis Gud sier at jeg vil at du skal bringe fram et budskap til folket, så gjør jeg det. Ikke sant? Du vet jo, Jesus, når han ba i Getsemane, så sier jo han, Gud, hvis det er mulig, så la denne kalken gå forbi. Var det ikke det han sa? Eller la dette som nå du har på. Og det er på å si, det som jeg nå er kommet inn i, la meg gå forbi. Har du en mulighet til at jeg kan slippe dette? Men ikke som jeg vil, men som du vil. Skjønner du? Han var lydig å gå med det Gud hadde. Så når den dagen du virkelig er klar til Gud, eller den dagen du er kvalifisert til Gud, så er det ikke alltid sikkert du gjør det. Og når du er kvalifisert til å gå ut, vet du hvilken karakter du har da? Da har du en karakter at du venter på åpenbaring fra Gud. Jeg har fått folk som, for det jeg snakker om nå, det er ikke bare at jeg er opplært i Gud, men jeg har jo gått igjennom det selv mange ganger. Ikke bare mange ganger, kanskje 20, 30, 40 ganger, jeg vet ikke, det er i haugevis av ganger. Der kristne har kommet til meg og vil i rette sette med en hel del, og det bryr jeg ikke med noen ting. Men når de blir veldig sint, for det har jeg jo hatt noen, de er veldig sint, og sier at skolen, du har sagt bang, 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 bang. Så sier jeg, ok. Så, og da sitter jeg alltid og venter på hvilken ord jeg skal bruke. Jeg må vente på Herren, som David sa. Bi på Herren. Så jeg må vente på, Gud, hvilken ord er det du vil nå at jeg skal bruke? Og når jeg da venter på det, og venter til jeg får ordene fra Gud, så ser du det at det er ikke lenge før du tar brodden av det med eneste gang. Og plutselig så ser du de bare blir sittende ned i stolen, akkurat som de er slått. Skjønner du? Og akkurat som de har fått en midt i ansiktet. De er liksom kommet til sans og samling. Og så sier jeg til deg at, så sier jeg ja, men det du nå tenker, sier jeg, har du sjekket om det er sant? Og så begynner jeg sånn å undervise dem, eller ikke undervise dem, men jeg eksaminerer dem. Så sier jeg, men det du tror på her, sier jeg, det er jo ikke sant. Du har jo trodd på noe som ikke er sant. Og så sier jeg, hei. Ja, du har jo akkurat sagt du har akkurat sagt den setningen her. Det du har sagt, det er jo ikke sant. Og dermed så ser du, og når du da betjener et menneske med at
du slipper Gud inn i den betjeningen. Og det er det jeg vil frem til. Og du slipper inn Guds kraft inn i denne betjeningen. Jeg skal komme til undervisningen i neste video her. Men nå er det bare en innledning det her. Men når du kommer inn i den kraften der, så er det Gud som begynner å gjøre noe med det mennesket. Det er ikke meg som begynner å kjefte frem og tilbake. Det er det som er forskjellen. For i kristendommen så har det så lett å bli at barn står og kjefter på hverandre og skjeller hverandre ut. Og den ene er mye mer åndelig enn den andre. Det går veldig mye på hvem som er mest åndelig. Jeg skal komme til en undervisning om dette, men jeg skal gå veldig dypt inn i dette. Sånn at du kan forstå. For neste gang du kommer opp i den situasjonen, så har du hørt min forkynnelse, og så kan du operere på et helt annet plan. Det er det som er vitsen med at jeg tar dette opp. Fordi at du kommer sikkert bort i dette, for det kan godt være at om ikke så lenge til, så begynner menigheten å rakne både her og der. Og da er du som har sett på disse videoene, kanskje du da blir brukt av Gud. Og derfor så vil jeg undervise deg nå, sånn at du er rede. Hold det på sånn at demningen brister, for å si det sånn. Men, så det er derfor jeg sier at når jeg betjener folk, så sier jeg til deg at jeg kan ikke betjene folk før Gud har akseptert at jeg er kvalifisert. Skjønner du? Og så sier jeg også til deg som kunne bli fristet, at det kan ikke nytte at du skal irettesette en profettjeneste. For det er det bare enten profeter med høyere autoritet som kan gjøre, eller Gud selv som gjør. For jeg kan garantere deg, prøver du å irettesette en Herrens profet, så er det du som det er noe galt med, ikke profeten. Det må du alltid huske på, så det må du være veldig forsiktig med. Men jeg skal ta det opp, som sånn. Men det som jeg vil frem til, det er det at å betjene folk, hvis du vil gjøre noe, la oss si at du har en konflikt med noe, så må du bare be om at Gud må vise den personen. For det kan ikke nytte at du går inn i en diskusjon eller krangel med dem. Det fører ikke noen plass hen. Bare sier Gud, du får vise disse personene her. Ellers så får du få et rema ord av Gud som du gir. Men det er veldig farlig hvis ikke du er kvalifisert at det blir bare en sjelisk diskusjon og krangel. Forstår du? Men Gud vil at de som har problemer, de skal få åndelig hjelp. Og du skal få åndelig kraft til å sette mennesker fri. Jeg har hatt mennesker som har kommet til meg i grinene og tårer og snørre tårer og anklager og som har vært helt på styr. Og etter en time så går de ut igjen og holder på å si rope halleluja, de er satt fri. Det er det som er kraft. Du kan ikke krangle deg til en sånn situasjon. Du må få ned Guds kraft på det. Og det er det jeg ville si nå. Så det som jeg da skal ta etterpå, det er det at jeg skal gå dypere i disse tingene her. Og da skal jeg ta litt med tjenestegavene, og jeg skal ta litt med å forklare liksom dette med å, når du skal ut i tjenesten, at det går ikke på, for det i, jeg har jo vært i pinsemenigheter, der de har eldste system. Kanskje du har vært der. Der de har eldste. Og så er det jo mange som, det er veldig mange som vil være eldste. For Paulus har jo sagt det, han har jo skrevet det, og det å sette eldste inn i menigheten. Men i kristendommen så har man mistolket hva eldste betyr. Man tror at eldste, det er en titel. Jeg har jo sett folk som er eldste, som ikke er mer enn 30-35 år, som vil være i går som er eldste. Men Paulus har ikke sagt, brukt ordet eldste som en titel. Paulus har ment at eldste, det er det sier. Det er de som er gamle nok. Det er eldste, det er en alder. Det er ikke en titel. Der har kristendommen gjort totalt feil. Så jeg sier de eldste i menigheten, ja det er de eldste. Det er de som er over 70, kanskje over 80 år, før du kan bli eldste. Så når jeg ser mange ganger menigheten, de springer rundt og kanskje dere velger med til eldste, så er de ikke nådd 40 år. Det har man ikke skjønt. Det har man ikke skjønt det åndelige. For etter hvert som du blir eldre, så får du mer og mer visdom. Det er derfor Paulus sa, det er de eldste vi må få, for de har mest visdom. Og jeg tror det også står en plass, nå husker ikke jeg det, for nå kom det bare plutselig, at han snakket om kvinner. Det skal ikke være unge kvinner.
du kan sette inn i noe. Det må være eldre kvinner. Jeg lurer på om jeg kjenner seg, var det 60 eller 65 år, nå skal jeg huske det. Men i hvert fall, de må være, de skal ikke settes til noe i menigheten før de har en alder der de har fått litt visdom. Skjønner du? Og det er dette som jeg skal ta fatt i her. Så dette var bare en liten introduksjon her for det vi skal begynne på. For jeg må visst ha, så ikke videoene blir for lange her. Så da skal jeg gå på undervisningen neste, så du er velkommen tilbake igjen. Takk, takk.